Ja, da er det en glede å ønske velkommen til en ny direktesending fra Kaffebloggen. Så i dag starter et kvarter før normal sendetid. Det er på grunn av at jeg skal ut i dag. Skal vi se, jeg må nesten få bekreftet at vi har lyd her. Jeg gruder fra at det verker da han har gjort det de siste dagene, men alt er greit å få bekreftelse på det. Og det gjør det. Og nå har jeg også åpent chatmeldinger, så hvis noen skulle finne på å se det, så kan jeg se det. Ja, årsaken at jeg startet så tidlig, det er jo at jeg har blitt invitert ut av en dame i kveld. Hun som jeg snakket om, hun som jeg kalte for ikke en sexbombe. Og så sa jeg jo at det er jo en del spanjoler som forstår godt svensk. Og en av de hadde fortalt henne hva jeg sa, men hun tok det ikke ille opp, hun tok det godt opp. Så hun ringte og lurte på om ikke skogen. Om jeg ikke skulle hente meg her i 8:30, så jeg må avslutte innen 8:30, for hun kommer, ja, jeg tror ikke hun kommer før 8:30, men sikkert ikke så mye etterpå heller. Så det er grensen på dagens direkte sending på Kaffebloggen. Det er ikke så mange som er med foreløpig, det er en som er med. Skal vi se, jeg fikk nettopp noen meldinger på YouTube Studio. Skal vi se, det er Knut som ikke er så begeistret for denne premierefunksjonen. Han sier at det er merkelig at YouTube ikke viser lengden på premierevideoene. Ja, jeg synes også for så vidt det kunne godt vært vist. Det vil sikkert ha tid å finne det riktige formatet. Jeg ser nesten bare nettbasert TV og liker at jeg kan velge. Det vil jeg se, ja, men er det bare å vente til klokka er 18? Altså, jeg synes chatten er kjekk, men det er ikke sånn at det krever at noen er med. For eksempel hvis jeg skulle funnet et tidspunkt som sikkert kunne vært med på, så vet jeg ikke helt hva tid det skulle vært. For det er når jeg starter klokka 17, så er det midnatt der. Og Sigurd han legger seg lenge før midnatt. Sigurd er sånn type som står opp i 5-6-tiden om morgenen, kanskje enda tidligere. Så Sigurd også ser jo bare Kaffebloggen når direktestreamen er ferdig publisert. Og det blir han jo med en gang han er ferdig. Denne her direktesendingen her, den bruker vel sånne 10-15 minutter ifra en slutt, så kan du se den som om det var en vanlig fil på YouTube. Ja, Knut sier at han pleier å gjøre det, han pleier å se, ikke se streamen, han pleier å se opptaket. Ja, men det er jo helt ok det. Ja. Knut forteller at det vaskekonen hans, og hun var jo over 70 år gammel, stakkars dame. Hun datt og brakk armen på det glatte føret i Santa Fe. Så her må jo han ta seg av allregjøringen av. Han har jo sånn utleiehus, sant, så gjestehus som blir leid ut på Airbnb, og da må det jo være rent, så da må han jo ta seg av det. Så leke litt igjen, ja, det er jo akkurat det. Ja, altså, det er jo det vi gjør her. Kaffebloggen er jo en lek. Kan ikke si noe annet. Og avlastningskanalen ETV-blogg, eller ETV-bloggen med Kaffebloggen heter den vel egentlig. Det er klart at den er jo mest av alt sånn, ja, lek må jo innrømme det. Det er jo det. du kan si, jeg har sendeabstinenser, om man kan si det sånn.
Akkurat nå så streamer jeg bilder av gater her. Det er ikke så mye annet du kan se. På en kanal på YouTube og på Facebook også. Men på dagtid så er det litt bedre. Da er det jo litt sånn, ja, noe å se på. Men akkurat nå, midt på kvelden, så er det, ja, du ser en lyktestolpe, du ser noe lys, og du ser biler som kjører forbi av og til, men det er ikke så fantastisk mye du får se. Ja, skal vi si at, skal vi ikke si at jeg er overvektig fornøyd med seertall i dag, men skål allikevel. Det er jo sånn at jeg har jo starta ganske lenge før sendetid, men jeg håpet det skulle bli noe på meg i dag. Vet du, når du er 60 år gammel, så er det ikke hver dag. 60 gammel og litt overvektige, så du kan ikke velge og vrake, for å si det sånn. Du må benytte de mulighetene som finnes. Og i dag så har jeg, for å si det rett ut, jeg tror det blir seks på meg i kveld. Og det er faktisk mange, mange uker siden sist, altså. Det er ikke noe som skjer hver dag når du er 60 år overvektig. Fremdeles veldig få med seere her, men ja, det er noen da, men i hvert fall ingen kommentarer. Så jeg kan se i alle fall. Nei, det er visst ikke det. Ja, nei, i dag har det vært en relativt bra dag, så rent værmessig. Det har vært litt småskyer, men noen temperaturer opp imot 20 grader midt på dagen og på ettermiddagen. Det har vært nydelig, det. Men nå står det inne og sett på denne Jensen-rettssaken. Jeg vet ikke, jeg. Tror du at Jensen er skyldig? Jeg vil ikke si at de har beviser for at den er skyldig. Og så lenge at de ikke har beviser for det, så skal han jo være å betrakte som uskyldig. Men at den er skyldig, det er vel, ja, hinsides enhver tvil, vil jeg nesten si. Klart at den er skyldig. Da må jeg forandre litt på kamera, for denne Lærdal-bilen må jo være med. Og så denne fine DAB-radioen der må jeg også få være med. Lærdal-bilen, den lurer på om ikke begynner å bli litt verdifulle, den. Den skikkelig Lærdal-bilen, de som lager disse andedokkene. Eller lagte, jeg vet ikke om de gjør det lenger. I hvert fall, de lager i hvert fall de derne til livredning, sånne de som du bruker til oppblåsing, sånne gjenopplivningstrening, det er jo Lærdal i Stavanger som produserer. Eller skal vi si produserte? Sist jeg kikket inn vinduene der, så sto det en masse paller bare inne i lokalen. De så fullstendig abandoned ut. Jeg tror de ble produsert i Kina. Jeg håper jeg tar feil. Jeg vet ikke om noen som vet noe om det. Men så ikke ut som det var noe produksjon i lokalene der i Tankesvidanskade i alle fall. Det så jo helt sånn, ja, det så ut som det var rett og slett ikke var noe aktivitet der. Den der julenissen, jeg har ikke fått den vekk ennå. Jeg må huske på det. Kanskje jeg har julenissen stående der. Det er jo langt forbi jul allerede. Ja, er det noe du kan fortelle om da? Siden det ikke er noen spørsmål. Ja, dere vet, i mitt forrige liv, holdt jeg på å si, så var jeg sånn kinomasochist. Ikke alle som forstår helt hva jeg mener med kinomasochist. Men altså, hvis du har vært kinomaskinist for lenge, da begynner du å bli kinomasochist. Det er da du begynner å snakke med filmreplikker og, ja, tror at du er gode venner med
Greta Garbo og med Clark Gable, at det er bestevennene dine. At dere ungdommer vet ikke hvem det er en gang, men det var sånn skuespillere fra min barndom. Ja, altså sånn filmsitater som vi ofte brukte til å uttrykke oss, men jeg vet ikke om dere ville forstått det. Til og med avslutningsreplikken av Tatt av vinden, jeg vet ikke hvor kjent den er i dag. Tomorrow is another day. Men jeg liker veldig godt å si at jeg elsker lukten av øl om kvelden. Det føles som seier. Det var et veldig dårlig forsøk på et filmsitat. Men du vet, sånn som med machosister begynte å snakke når du begynte å jobbe der for lenge. Jeg var kinomaskinist i mange, mange år, helt jeg bokstavlig talt ble tatt av vinden. Jeg fikk et alvorlig helseproblem. Ryggen min, den trådte ikke når jeg skulle løfte, tatt av vinden, og ja, den er fremdeles ikke god. Men ja, jeg er leve nå, men ikke som kinomaskinist lenger. Mange rare opplevelser som kinomaskinist. Du vet, det var jo, for å si det mildt, i gamle dager en forferdelig drikkekultur på kinoen. Det var jo, altså de fleste er jo uskyldige, så jeg skal ikke si at alle drakk. Så, men jeg vil ikke nevne navnene på de som drakk heller, men for eksempel sånn som Gunvald Fosse drakk selvfølgelig ikke på jobb. Ikke han ser man heller. Det var, de fleste var anstendige, sånn som Sveinung Sunde og sånt, men det var noen som ikke var det. Og det var her en lørdagskveld hvor jeg hadde fri, og jeg satt og pilste meg akkurat sånn som jeg gjør nå. Og så, etterpå så, eller jeg drukket en del pils da, så jeg satt på Martinique. De hadde krise på kinoen, fordi at maskinisten etter ny forestilling så var han så drita, så han klarte ikke å kjøre nattkinoen. Så de lurte på hva de skulle gjøre. Og så hadde de sett at Harald han sitter på Martinique, for det er noen som hadde sett. Så de kom opp til meg og spurte om jeg kunne ta og så overta den forestillingen eller kjøre den nattkinoen. De sier, ja, men jeg har jo drukket. Ja, men du kan kjøre film. Ja, selvfølgelig kan jeg kjøre film, sier jeg, men jeg vet ikke hvordan forsikringsreglene er hvis du kjører film i full. Nei, men du kan kjøre film. Ja, jeg kan kjøre film, sier jeg. Så det ble litt at jeg gjorde det da. Men du vet, han som hadde vært på forhånd hadde vært litt full av han, så han hadde jo ikke akkurat gjort alt klart til denne nattkinoen. Så jeg satt inn reklamefilmen og kjørte den, og så kjørte jeg en trailer, og så kjørte jeg første akten av filmen, og kjørte annen akten av filmen. Det var for øvrig en film som heter Future World. Det er en ganske dårlig film, men det er en slags form for skrekkfilm. Og kjørte tredje akten av den filmen. Og da har det gått cirka en time av filmen, og så plutselig så hører du det er sommer, det er sol, og det er søndag, og så står det ferdig fire i godt humør. Nei, han følger maskinisten som jeg overtog etter, han hadde da klart å stokke om på aktene, sånn at midt i nattkinoen så hadde han satt den første akten av femforestillingen fra til fire i godt humør. Vi starter jo alltid med denne, det er sommer, det er sol, og det er søndag. Det er jo typisk for til fire musikk, det.
Skal vi se, nå klokka 1 minutt på ordinær sendetid, så nå bør det vel gjerne melde seg noen flere her etter hvert snart, så jeg vet ikke helt. Det er litt sånn ymse med hva meldinger som blir sendt om disse direkte sendingene, jeg har sett, det er ikke så... Nei, men altså midt inne i filmen der da, sånn på et dramatisk høydepunkt inne i Future World, så kommer det sommer, det sol og det søndag. Vel, jeg stopper jo maskinen og tenner litt lys i salen, og publikum holder på å lese seg helt. Og jeg må jo da febrilsk lete etter akt 4 av denne andre filmen. Og jeg finner den etter noen minutters leiting og får satt i gang akt 4 og sjekker veldig godt at jeg har funnet fram akt 5 da, som er siste akten av filmen. Det er en sjelden opplevelse på kino. Nei, men vi gjorde mye rart også nå, når vi jobbet der, altså vi serverte for eksempel kaffe til folk da, sånn... Det var jo noen forestillinger på dagtid som var besøkt av en eller to gamle damer og noe sånt, så tenkte jeg, hvorfor ikke gå inn og servere de kaffe? Og det gjorde vi, og det ble jo så... Det havnet faktisk i avisene det, så kinoen serverer gratis kaffe. I dag så er jo det et tilbud i de nye ombygde kinosalene, så... Det som var sal 2 og 3 i alle fall, der er det jo sånne bak. Der står det kaffe og te og det du måtte ønske. Og hvis du har lyst til å drikke øl, så kan du til og med gjøre det på kinoen. Du kan jo bare gå ut i vestibylen og kjøpe deg en øl. Tenk, du kan kjøpe øl på kino. Hvilken revolusjon! Altså, det var jo så pietistisk den gangen jeg jobbet på kinoen. En av mine gode Facebook-venner, han er sånn kinoteknisk leder på kinoen, og han er veldig ok. Men du vet, det er noe helt annet nå. Altså, vi løfter på tunge filmruller på... Ja, altså... En vanlig film veide 25-30 kilo. Tatt av vinden, kan du si, veide i hvert fall det doble. Så, nei, det var en kraftig ryggbelastning. Og ikke minst det der med 70 mm film som vi også kjørte. Det var jo, altså hver akt der kunne veie en... Plass mellom 25 og opp imot 50 kilo. Ta 50 kilo, og så løft det opp, og så sett det inn på en spindel. Det er jo umenneskelig. Så det gikk med noen rygger der også. Fikk jo som regel med kontrollør til å være med å løfte opp disse monsterrollene. De fleste var jo ikke så tunge da. De lå jo mer på, skal vi se, et snitt på rundt 25 kilo, men siste akten på Sound of Music, for eksempel, den har tatt knekken på mange rygg. Hva sier du, Sindre? Hvorfor er bildet så komprimert i HD? Er det komprimert bilde? Jeg trodde jeg streamet i 1080, jeg. Er du sikker på at det er komprimert? Ta så gå inn på den der... innstillingen for oppløsning, det har jeg av og til måttet gjort når jeg ser mine egne videoer, og så liksom velger full oppløsning. Nei, for det skal ikke være noe redusert oppløsning her nå, det skal ikke være det. Altså, om det blir streamet i 1080, det tviler jeg vel på, men i hvert fall i det minste i 720. Men jeg har satt innstillingen til 1080. Så i teorien så funker det. Ja, nå har klokka i hvert fall passert 20. Så da kan jeg offisielt si velkommen til Kaffebloggens direkte sending. Så ikke har sånn alt for mange seere nå i kveld, men det har gjort det og oppdatert for
faen, men det hjelper ikke. Strøm har blitt like dyrt som nettleie i Norge, sier Sindre. Ja, altså, norske strømpriser, det er jo en skam. Det er jo vannbasert. Det burde vært billig for folk. Så, Norge så er en kraftnasjon, produserer olje. Oljen burde være billig for folk. Det er mye som ikke er så bra i Norge, synes jeg. Men det er i hvert fall bra at du har funnet denne appen, Too Good To Go. Jeg sa i går at jeg skulle prøve den, men jeg har ikke fått gjort det enda. Jeg har hatt det så travelt med å rydde på kaffebloggen for å hindre at de der andre programmene starter opp der. Nå kommer de bare på den som heter ETV-bloggen med kaffeblogg. Og da kommer noe der klokker 21. Det er et innslag om antinatalisme. Du vet, jeg snakker så mye på politikeren i dag om at alle må få barn hele veien. Få barn, få barn, få barn. Men er det godt for miljøet? Altså, 21, så får du høre hva antinatalister mener om akkurat det med å få barn. Og så 21.15, Sindre, da skal jeg gjøre noe så jeg håper at du har interesse av. Vi skal prøve. Jeg håper det virker. Jeg kan ikke garantere det, men altså 21.15, da skal jeg prøve så streame en fil som ligger på kaffebloggen. Det ser ut som det skal gå an å gjøre det. 21.15, og det er altså et opptak fra NRK som snakker om piratradio, blant annet at det er opptak fra i søkelyset, og så opptak fra diverse nyhetssendinger om piratradio og det er også opptak fra NRK Riksnett er det vel, jeg tror ikke det er noe annet. Sindre sier at han spiser overskuddsmiddag da. Ja, men da kan du jo høre på den sendingen mens du gjør det. Og du vet, på ETV-bloggen med kaffeblogg blir jo også alle sendingene lagret som filer etterpå, så du trenger ikke se dem akkurat mens de blir streamet, hvis de ikke passer seg sånn. Men den der er jeg ikke sikker på hvordan det går, for jeg har aldri prøvd det der før. Det er et nytt forsøk. Ja, så piratradiohistorien fra Norge, eller fra Stavanger, den kom 21.45. Hvordan flytter du videoene fra en kanal til en annen? Nei, altså det er jo ikke, altså alt er jo underkanaler på YouTube, og jeg bruker en beta-versjon av denne nye videobehandleren deres. Så det er forferdelig vanskelig å forstå, men den har i hvert fall den muligheten da. Så, men altså, du må jo da være at du har opprettet alle kanalene under en kanal, og det har jeg jo gjort. Alle mine underkanaler er en del av min hovedkanal. Hovedkanalen min heter for øvrig bare ganske enkelt Arel Helgeland. Og der er det ikke så mye aktivitet, der laster jeg bare opp det som er aller, aller best. Kresen på den. Men alle kaffebloggen og denne kanalen som jeg har tenkt å sende Sindre på i morgen, altså den som heter ETV-blogg med kaffebloggen. ETV-bloggen med kaffebloggen heter den, der jeg har tenkt å sende Sindre klokka 18 i morgen, er også en underkanal av det samme. Og med den beta-versjonen så kan du flytte, men det er særdeles
vanskelig, altså. Det er grensesnittet der er så på trynet elendig at det... Ja, det er derfor jeg har gjort så mye feil. Men det går i hvert fall an å gjøre det, ser det ut til. Og vi får i hvert fall se om det verker når klokka blir 21.15. Hvis vi ikke er klare klokken 18, hender noen trenger litt på forberedelsen. Ja, ja, men så bare venter vi og ser. Jeg starter å streame på, ikke på Kaffeblogg-kanalen, men på ETV-blogg med Kaffebloggen. Der begynner jeg å streame litt før 18, og så får vi se hva vi får til. Og hvis lydkvaliteten ikke blir god nok, så bare avslutter jeg streamen. Men vi får se. Altså, vi må jo hjelpe hverandre med som er på YouTube og på internett og uansett hva vi holder på med. Det er ikke lett å få seere, det er ikke lett å få lyttere. Så hvis Sindre kan få noen ekstra lyttere med at jeg streamer det på nettet, på YouTube, så er jo det veldig bra. Så blir det jo selvfølgelig skrevet referanser til at du må gå inn og så gå på, hva det heter, radiosindre.no for å få best lydkvalitet. Så det blir jo en slags promotion på en måte da. Ja, skål forresten. Må ikke drikke for mye, for det må ikke ha slapp bananen heller, vet du. Nei, det er langt ifra det. Det er faktisk den... Hvor mye det er drukket, det er ikke mer enn... Det er første ølen, så det er ikke noe problem. Men jeg regner jo med at det blir litt øl og vin når vi går ut sammen med damen da. Og så får vi se hva som skjer etterpå. Vet du da at jeg har med Viagra, ikke? Når du er 60 år gammel, så er du faktisk nødt for å ha med dine små blå. Det trenger ikke du, Sindre, å tenke på. Nei, det er ganske plagsomt. I Viagra i Norge er jo sinnssykt dyrt. Jeg husker ikke helt hva det koster, men jeg tror det er noe sånn 300 kroner per samleie. Mens i Spania så er det litt billigere da. Det er ikke helt gratis her heller, altså. Men du får det på sånn... Det er så i Norge blir kalt det for blå resept, så det er ikke så helt på trynet gale. Hva snakker du om, sier du? Jeg vet ikke hva snakker du om. Ja, jeg vet ikke. Nå vet jeg ikke, Sindre, hva du mener. Hva jeg snakket om? Jeg snakket om at jeg skulle sende din direkte sending i morgen klokka 18. At jeg vil sende den på... den kanalen som heter ETV-bloggen med Kaffebloggen. At jeg starter litt før sendetid, og at hvis lydkvaliteten blir for dårlig, så kommer jeg bare til å avbryte og beklage det. Men jeg kommer hele veien til, altså, i teksten til å anbefale folk til å gå inn på Radio Sindre. .no for å få best lydkvalitet. Blå resept, men du kalte det noe helt annet. Hva gjorde jeg det? Ja, ok. Kanskje jeg... Vet, Sindre, jeg er jo verdensmester på å forsnakke meg, jeg vet. Det er jo... Jeg er sinnssykt til å forsnakke meg. Altså, du spurte meg om jeg liker å se kaffebloggene mine om igjen selv. Jeg har ingenting imot å se meg selv og høre min egen stemme. Jeg er mer enn nok vant med det. Hei, Mats Eng-Grønberg. Hei, sant. Det var kjekt å se deg. Men det er bare det at
Jeg er så fæl til å få snakke meg, og jeg synes det er så flaut å høre det. Og så kan si ting som er omtrent stikk motsatt av det jeg egentlig mener. Nei, det er utfordrende. Hva sier du, Sindre? Tok heller en gründerepisode til SoundCloud og radioen for noen få dager. Han forsnakket meg flere ganger, tok opp 12 minutter og kuttet det ned til 4. Ja, altså, ikke sant? Hvis jeg skulle drevet og redigert ned alle forsnakkelsene mine i kaffebloggen, så hadde det vært så mye arbeid at det hadde aldri blitt noe kaffeblogg. Nei, jeg får bare ta med det at altså, jeg er verdensmester i forsnakkelser. Men i utgangspunktet et godt menneske, tror jeg, som er veldig glad i øl. Skål. Mats Eng Grønbekk. Ja, hei sann, ja. Jeg vet ikke om du er ny her til kaffebloggen. Vi har jo sånn daglig premierer klokka 17, og så en sånn livestream klokka 20 hver dag. Og i dag så er det uvanlig få med her. Det pleier å være litt mer med, men og ja, det jeg snakket om som var så dyrt i Norge, var jo et samleie. Et samleie koster ca. 300 kroner i Norge. For oss er gamle og trenger Viagra. Rett og slett, et samleie koster 300 kroner. Altså det er akkurat som staten tar betaling så du skal gå på horehus for å få kjøpt Viagra. Men i Spania så får du altså Viagra på blå resept. Ja, det heter ikke det i Spania, men tilsvarende system, så det er ikke så dyrt her. Så her kan du knulle så mye du vil for å se det rett ut. Mats Eng sier, helt fersk som nypresset frilekaffe. Ja, jeg pleier jo å være kaffe det går på i kaffebloggen, men akkurat nå så er det direkte sending, og jeg skal ut og på å si, kan jeg si jeg skal ut og pule? Nei, jeg kan ikke si det på TV. Nei, glem det jeg sa. Skål! Og derfor ikke starte litt, for ellers blir jo sendingen litt kort. For i løpet av en sånn 10-15 minutter nå så kommer damer til å ringe på døren her, og da må jeg avslutte. Om det blir direkte chat 21.15? Nei, ja, altså på den. Ja, jeg kommer til å ha med telefonen, og jeg har sagt ifra til damer at jeg kommer til å følge med i chattefeltet. Og det sa hun var helt ok, hun vet jo hvor hektet jeg er på internett. Om ikke har en vits på lager. Tja, nei, ikke jeg akkurat sånn spesialist på vitser, jeg er ikke sånn voldsom sånn. På det der med komedier og sånt, men nei, jeg kommer rett og slett ikke på noe vits. De er så dumme, de vitsene jeg kan, at det rett og slett blir litt for idiotisk å presentere på YouTube. Men kanskje jeg skulle tatt en liten sånn quiz. Følg med nå. I et rom så du ikke kan se, er det en lyspære. I det rommet du befinner deg i, er det tre brytere. Du kan tenne og slukke disse bryterne, men du kan ikke se hva som skjer med den lyspæren, for kun én av lyspærene er tilkoblet
bryteren. Men du kan altså gå inn i det rommet. Og se hva som har skjedd. Så, hvordan finner du best ut hvordan det var? Hvilken bryter som var tilkoblet? Den der er ganske finurlig. Den er rett og slett ganske interessant. Løsningen er så enkel at når du oppdager den, så er den helt på trynet enkel. Skal vi se, gammel magefett eksploderer nå som vi spiser lite. Det deler av dag, middag, sent på kvelden, ofte mye kjøtt og en del proteiner og grønnsaker. Plutselig må jeg på toalettet hele tiden etter å få dager eller uker, fått gått ned flere kilo, men uten trening og med mye spising. Ja, du er heldig du skal gå ned i vekt med mye spising. Altså, jeg sliter, jeg må... Nei, altså, den siste uken har jeg gått ned 2 kilo, så er det ikke så gale, men det er mye å ta av. Og hun damer som jeg skal ut med nå har blitt enige med henne at vi skal skjerpe oss. Vi skal ikke akkurat satse på å bli 6 bomber, det blir du ikke når du er over 60, men at det går an å sånn, føle at kroppen ser ok ut. Og akkurat nå så kan jeg ikke si at jeg føler at kroppen ser ok ut. Sindre sier at jeg må drikke mer øl. Ja, jeg må vel det. Ja, jeg må slutte i løpet av 10 minutter nå. En vits, jeg vet ikke helt om jeg i stand til å komme på noen gode vits. De er så... tørre alle de vitsene kan jeg. Jeg må vel egentlig innse at jeg er egentlig en nok så kjedelig person. På mange måter. De liker det å sende, men ikke nødvendigvis å være den som sitter foran kamera, sånn som jeg gjør selv nå. Jeg liker godt å redigere sånn... Linær TV, programmere linære TV, det er det jeg liker. Jo tørrere, jo bedre, spør du meg, sier Mats, ja. Sånn som for eksempel han der, han er presten, så kom syklene ned bakken uten hendene på styret. Og politimannen så ropte etter han at «Ja, du må holde hendene på styret!» Og så sier presten «Nei, Herren styrer for meg!» Nei, nei, for dårlig. Vi snakker om tørre vitser. Det var jo han som hadde lært hesten sin til å stoppe. Hvis du ropte «Amen» og springa så «Faen» hvis du ropte «Herregud». Så var det en som kjøpte denne hesten da, brukt, og han kom springende mot et stup, og fyren ser at dette går rett mot avgrunnen, så han ber til Gud og spør om han ikke kan stoppe denne hesten. «Amen». Og hesten stopper. Og så tenker han, «Å, herregud», sier han. Ja, det er omtrent sånn at det er en firma som hadde litt økonomiske problemer. De sto på kanten av stupet. Men nå har de tatt et langt skritt fremover.
Nei, de er for tørre, det er for dårlig. Jeg kan ikke det der med vitser, ikke noe vitser, mann. Men jeg skal prøve å finne en vitsebok. Jeg har en veldig god en sånn tristesser, tristesser. Den skal jeg prøve å finne. Det er veldig mye bra. Ha-ha-ha, sier Mats. Ja, ok. Godt at noen liker tørre vitser, da. Ustabilt nett. Nå ble billedkvaliteten god, sier Sindre. Jeg vet ikke, Sindre. Altså, jeg har ingen indikasjoner på at det er noe annet enn 1080. Sånn, det skal være 1080, men jeg må jo si at jeg har min spanske tvil på det. Jeg tror det blir 720, men i teorien så er dette streama i 1080. Men det får vi jo se når vi ser opptaket, da, hva YouTube sier. Ja, jeg hører dere lyd her fremdeles. Alt er visst helt i orden. Og breaking news! British lawmakers has begun voting on Skal vi se på det hele, den meldingen, kanskje? Voting on Theresa Mays Brexit deal. Watch live and follow updates, sier CNN. Det får dere jo gjøre, da. I morgen blir vel jeg sittende og se på Dagbladet TV, tenker jeg. De hadde en ganske god dekning av Jensen-saken i dag, og det hadde jeg vel tenkt å fortsette med i morgen. Har en liten vits her, sier Mats. Kona hadde time hos gynekologen og ba mannen betale. Da utbrøt han lettere irritert. Det kostes på og kostes på, men blir det brukt? Ja, jeg får vel si ha-ha. I didn't quite get that one, men det var kanskje det at jeg har litt dårlige briller her, eller brillene er det ingenting feil på, men den lille skjermen jeg sitter og leser tekstene, og den er så utrolig liten at det er et problem i seg selv. Men nå er altså klokka 3 minutter på halv ni. Og dama, hun sa hun skulle komme sånn halv ni eller rett etter det, så jeg får vel bare planlegge og avslutte nå. Men altså, det blir mer aktivitet på den kanalen som heter ETV Blogg med Kaffebloggen. Veldig langt og komplisert navn. Jeg skal korte det ned. Det holder sikkert å søke etter ETV-bloggen. Det blir da mer aktivitet fra klokka ja, ni, kvart over ni. Og ti. Kvart på ti, da kommer Piratradiohistorien del to. Klokka ti kommer det noe som er helt sinnssykt. Stavanger Spekulum, The North Sea Festival of Contemporary Art. Altså, jeg synes det der er et så sprøtt kulturprosjekt at det blir for vondt, da. Ja, så midnatt så kommer det noe sånn spennende greier som jeg ikke helt vet hva er. Det er noen sånne ønskegreier, en ny serie. Men jeg er med på å ta ting på sparket, så jeg skal sitte og se på det selv, da. Og så klokka 10 på, nei, klokka 11 på den kanalen som heter TV-bloggen med Kaffebloggen. Da kommer det et gammelt innslag, ikke så veldig gammelt for øvrig, men det handler litt om dette som skal skje 22. nå. Er det noen som har fått det med seg, hva som skal skje den 22.? Altså, slutten på internett i Europa, snakker de om, kan det stemme?
Skal det virkelig være slutt på internett i Europa? Jeg kan ikke helt forstå det. Men det er mye som tyder på det, altså. Det er helt utrolige greier, dette er en EUs copyright-direktiv, artikkel både 11, linkteksten og 13. Nei, altså, jeg er for å betale for å bruke copyrightet materiale, men jeg er jo definitivt ikke for å stoppe internett som vi kjenner det. Altså, alle er jo mer eller mindre fornøyde nå. Artistene får inntektene sine når musikken de blir spilt og alt det. Alt er jo helt i orden nå. Hva for verden skal man forandre på et fungerende system? Jo, det er jo politikerne da som ikke vil at vi skal ha muligheten til å si hva vi vil. De vil stoppe vår tilgang til ytringsfrihet. De vil bryte FNs menneskerettighetserklæring artikkel 19, som sier at det skal ikke være noen begrensninger. Du skal kunne uttrykke det gjennom hva du vil. Radio, TV, aviser, internett, hva som helst, står det i artikkel 19. Og det skal ikke være noen begrensninger på landegrenser, så EU kan kysse seg i ræva med hele copyright-direktivet. For det er nemlig brutt på FNs menneskerettighetserklæring artikkel 19. Skal vi se, Sindre skriver, kommer på at jeg har lagt, nei, legger meg, ja, men, han sier det er så sprengdyrt å holde varmen der, ja, det er jo typisk Norge det da, rike Norge, så har så høye strømpriser, og så er det vannkraft, og så, nei, det er rett og slett litt, hva ble det brutt her nå, eller hva skjedde? Skal vi se, jeg tror det ble et brutt, jeg. Nei, det er vist i orden, det er vist i orden. Nei, men nå er klokka altså 1:01, og damen kommer snart til å hente meg, så jeg er klar for litt, holdt på å si sex i kveld. Det skal, du aner ikke hvor langes tid siden det siste jeg hadde sex, altså. 60-åringer opplever ikke det hver dag. Nei, skål, og takk for at dere så på i kveld.